Nå skal jeg med en kjapp tur innom Jørgine. Fordi vi skal nemlig til Bodørag. Og vi trenger litt hjelp, fordi vi skal holde et treningsevent da. Så derfor drar vi hjem til storesøster. Hun er nå rene guroen innenfor treningsglede og treningsevent. Jipp, det er jo absolutt. Velkommen til YouTube. En liten vlogg. Jeg kommer å spørre om tillatelse først, vet dere. Til å filme meg, for jeg har egen YouTube-kanal også. Det er greit å filme, hallo. Greit. Du har noen oppgave? Her er rotete, skittent, jeg er alene, kroppen er vekke, ute med laget, og jeg trenger hjelp til å vaske. Vaske? Men vi har ikke tid, vi skal forberede treningsøvn. Ja, men det går fort. Du har 3 timer før dere må reise. Jeg regner på det. Ganske utrolig. Kommer hit og skal få hjelp. Egentlig ganske sulten fordi vi ikke har mat hjemme. Og så må vi vaske. Typisk. Husker dere at dere ringte meg og spurte om jeg kunne vipse litt penger til dere? Hæ? Jeg vipset noen 1000 lapper til hver av dere. Og så sa jeg, disse pengene skal dere jobbe for. Dere skal ikke bli 2 bortskjemte drittunger. Nå skal dere få jobbe for de pengene dere fikk. Ikke sånn jeg husker den historien. Ikke heller, jeg husker det ikke sånn. Jeg husker hun bare ga oss penger, så jeg er glad i dere. Dere trenger ikke gjøre noe for det. Dere får dem fordi dere trenger dem. Nå er Jørgen inne og fyller vaskebøtta. Eller, gå og se hva vi gjør egentlig. Jeg har vært exposed. Ok, finne hva Sandra er med. Herkert! Lukk igjen! Silas og Emil Vastrand! Vi nekta å vaske. Så mye som jeg hjelper dere to rotte! Så ber jeg dere en gang om å hjelpe meg å vaske, og så gjemmer dere at vi teltet til Milano. Vi kan vaske teltet her inne. Kom ut! Nei. Kom ut! Nei. Silas og Emil, kom ut. Ok. Emil, du tar rommet til Filippa. Silas, du tar rommet til Sokrates. Begynner med støvklut. Få all dritten ned på gulvet. Vaske gulvet. Vær så god der, og vær så god der. Vask disse 2 rommene. Silas! Hør nå. Jeg finner et nytt gjemmested, vi stikker hjemme oss. Hvor? Vi stikker av, jeg gidder ikke mer. Ja, hvor? Kast fra kluten, det er nedvergende. Nei, vi stikker av, kom igjen. Ja, men det er bedre enn Jørgine, kom igjen. Ok. Da er jeg en siden hjem til oss. Jeg tror ikke Jørgine skal klare å finne oss her inne. Jeg tror hun kommer til å finne oss ganske kjapt, faktisk. Vi går ikke tilbake til det slavarbeidet. Hun kjenner dette huset bedre enn sin egen lomme. Eller 30. Gjør det nok. Emil sin idé, det var ikke min. Emil sin idé. Alle, det gjorde jeg ikke. Det er seriøst. Jeg blir her, jeg blir. Jeg kjente faktisk å være nede. Vet du hva? Vi kan støvsuge her. Nei, gris. Jeg orker ikke. You're digging your own grave! Da har jeg vasket i snart 1 time. Jeg er sliten. Jeg har vondt i knærne. Arbeidsforholdet er rett og slett helt forferdelig. Jeg har ikke fått lunsjpause enda.
Vi er underbetalt. Jeg har ikke sett tvillingbroren min på flere timer. Jeg har bare jobbet en time, men allikevel. Føles ut som en evighet. Jeg vet ikke om han har det bra. Om han lever. Og vær helt ærlig, så har Jørgen bare blitt strengere og strengere. Vi får enda flere og flere arbeidsoppgaver. Og jeg vet helt ærlig ikke om jeg kommer til å forlate denne plassen her i livet. Der er han. Se på han. Tynn. Spinkel. Han ser syk ut, rett og slett. Jobben har virkelig tatt. Satte sine preg på han Silas. Løp, Silas. Løp. Ja. Får bare fortsette å vaske igjen. Altså, jeg vasker litt sånn som Funkygine. Og det vi har lært er at du kan trene hvor som helst og når som helst. At du trenger en klut og noe å vaske. Ta foten din der, og gå ned. Og opp igjen. Og ned. Og opp. Og så vasker du egentlig så lenge du klarer. Til muskulaturen er sliten. Og så går du selvfølgelig til overkropp. Og ta noen push-ups. Og fra. Og tilbake. Og ut. Ja. Og venstre. Ja. Og høyre. Bra. Og så går vi sparen av push-up. No excuses. Du kan trene hvor du vil. Bare finn frem to av skluta. En skittent hus. Ready to go. Genius. You're genius, bro. You better, I like you better than like Funky G. You're more genuine. You're real. Yeah, look at that. Kung fu, kung fu. Wash it, wash it, wash it. Okay, okay, yeah. Yeah. My ass. Yeah. Jeg gidder ikke. Han sier han skader seg. Det er bare treninger, de skader folk. Ikke ta og gjør det hjemme. Gine. Så arbeidsforholdet her, det går ikke lenger. Far det. Hva så skjer? Han sier han skader seg selv. Jeg prøvde å vaske sånn som du illustrerer på videoene dine. Det var bare tull. Var det bra? Nei. Vi saksøker henne, vi saksøker henne. Ferdig. Hva var det å si til ditt forsvar, hæ? Hva er det du gjorde da? Skal vi bare vaske? Vaske med den kule øvelsen. Dotter. Så du reklamerer på din YouTube-kanal. Tenk om en 8-åring skulle gjort det der. Falt rett ned trappa, vet du. Sånn ser man på kanalen til Funky Twins. Vet ikke hva jeg skal si. Helt ærlig, vet ikke hva jeg skal si. Du kan si at kanskje du kan betale oss. Jeg har betalt dere! Jeg betaler! Jeg vipser dere faen med penger! Vet du hva? La oss se litt. Nei. Vask! Vi demonstrerer. Vask! Vi demonstrerer! Ikke gjør det, Silas. Jeg vet det hardt. Jeg vet livet er hardt. Vi hører noe. Du kan aldri ta fra stoltheten vår. Tatt fra oss alle menneskerettighetene våre. Silas, slutt! Jeg vet ikke hva hun kommer! Silas, hopp! Hopp, Silas! La meg være her alene! Silas, jeg holder tilbake. Gjør det. Silas, ikke tur. Gjør det. Snakk om at det er for dere, ting er farlige på YouTube, mine vaskeøvelser, så driver du å promotere og hoppe fra terrassen. Men helt ærlig, om andre har vært i samme posisjon som oss, så hadde jeg anbefalt dem å hoppe ned. Hvor lenge vi skal vaske, er ikke vi ferdig snart? Nei! Vask! Greit, da er det siste del av ryddingen, og det er å kaste alt i søpla. Og selv om vi tuller en del med å gjøre Gine om at vi ikke gidder å rydde og alt sånt, så hjelper vi gjerne til, og gjøre Gine hjelper oss sinnssykt mye når det kommer til money, insta, sånne ting da. Så vi er en veldig snill søster. Vi er den beste søsteren i verden. Ja. Så vi er egentlig ganske snille småbrødre, men vi liker å tulle med. Og det samme gjelder på brei push-ups. Og her skal de være så sakte at de så vidt klarer å komme opp på beina etterpå. Og da sier de godt gjennomført alle sammen. Silas, da forklarer du dine tre øvelser. Og det er rygghevsvarianter. Vær så god. Vi må selvfølgelig gi dem ryggen når vi trener. Vi går ned på magen.
Och vi ska ha ett par rekrev-varianter som ni kan kolla dem. Då placerar vi panna gott ner i backen och lyfter armarna upp. Samla skulderbröda. Samla skulderbröda. Nu kan vi komma här upp. 10 repetitioner. 20. Det är 20. 20 repetitioner. Dere er klar for Bodø, gutta. I give you my blessings. From a training guru to another to two beginners. Thank you. The student has become the master. Det gjør det. Nei. Det gjør det. Det gjør det. Det er noe du kan som ikke vi kan. Åh, gutta. Nå skal vi snart ombord på flyet. 1,5 time flytur til Bodø. Vi føler oss relativt klar, Egeve. Litt nervøs. Du tar skjegg, ass. Du er en skitten pirat. Da er Silas ferdig. Det gikk overraskende bra. Hvorfor sier du overraskende bra? Selvfølgelig gikk det bra. Vi er flinke. Fordi jeg må jobbe med... Kan vi ikke tro på det? Det var så stakkarslig. Jeg er ikke stakkarslig, fordi jeg vet at jeg må jobbe med en liten apekatt, så du skal klare å fuck opp alt. Så derfor gikk det overraskende bra, med tanke på omstendighetene, og med tanke på samarbeidspartneren min. Nemlig. Men det gikk i hvert fall veldig bra. Ja. Folk fikk trent. Folk sa de likte meg bedre enn Silas på scenen. De sa jeg er sykt flink å motivere folk. De sa at de koser seg veldig. Og at vi var flink. Ambassador, de er proud of us. Hæ? Ikke snakke, du kan ikke engelsk. Student has become the teacher. Ja, vi sitter i hvert fall og venter på flyet nå. Var litt turbulens på vei til. Vi håper det ikke betyr blens på vei tilbake igjen. Det han sier som var litt redd. Ja. Men vi er fornøyde, så håper vi og Jørgine er stolt av oss. Peace out. Subscribe. Follow our channel. You know how it is. Like this video. Yeah, guys. More content coming later this month. Week. I don't know.